nødbåten som var fullastet med migranter ble slått til småbiter i det dårlige været ved kysten av Sør-Italia. De overlevende sier at inntil 150 mennesker var ombord på båten som la ut fra Tyrkia for 4-5 dager siden. I hele dag har politi og redningspersonell hentet levende og døde opp fra sjøen. Operazioni di soccorso proseguono ormai da stamattina, purtroppo continuano a emergere cadaveri. Ulykken skjedde svært tidlig i dag mens det fortsatt var mørkt. Ifølge italienske medier skal de fleste av migrantene ha kommet fra Afghanistan, Pakistan og Iran. Det skal være flere barn blant de omkomne. Tragedia stamattina, vedere quelle scene di bambini restituiti dal mare, cadaveri. Minst 59 mennesker har mistet livet i dette forliset. Ifølge lokale myndigheter har 81 personer overlevd. 20 av disse er lagt inn på sykehus. Italias statsminister Giorgia Meloni sier at hun sørger over de mange døde. En representant for Melonis ytre høyre parti, Italias brødre, sier dette. È una tragedia senza fine e che rafforza in noi la convinzione che purtroppo l'unico strumento utile a fermare queste tragedie sia proprio quello di fermarle alle partenze. Pave Frans nevnte migrantene i sin tale på Petersplassen i dag. Prego per ognuno di loro, per i dispersi e per gli altri migranti sopravvissuti. Ifølge italienske myndigheter har det kommet mer enn 13 000 migranter til Italia hittil i år. Det er en kraftig økning i forhold til samme periode i fjor.